Brøk, regning. La oss se på agendaen til denne videoen. Vi skal svare på spørsmålet «Hva en brøk?», se på tolkningen av brøkken, svare på spørsmålet «Hvorfor vi trenger brøk?». Og en brøk det skal vi altså se på når det gjelder et heltall, men skal utvide det til at brøk også gjelder for reelle tall. Og vi skal se på alternative måter å skrive en brøk på. Så hvorfor trenger vi en brøk? Jo, en brøk det angir andelen av noe. En brøk kan være svaret på et delestykke. En brøk kan brukes til å sammenligne mengder og størrelser. En brøk kan brukes ved deling av biter. Dette er en brøk. Det består av en teller og en nevner, altså en teller delt på nevner, eller litt mer matematisk, A delt på B. Så A-en vår er her telleren, og B-en er nevner. Her er A og B heltall. Det vil si at det er 1, 2, 3, 4 og så videre, de hele tallene. Men A og B kan også utvides til å inkludere de reelle tallene. Det vil si desimaltall. La oss se på eksempel på brøkka. 2 delt på 3. Et stort tall delt på et enda større tall i dette tilfellet. Minus 2 delt på 7. 1 delt på 1. Alle disse her er eksempel på brøkka. Husk, vi kan aldri dele på 0. Dele på 0 er ikke definert. Så når vi har en brøk som består av en teller og en nevner, A delt på B, så betyr det for endelig A, så kan ikke B være lik 0. Altså B forskjellig fra 0. Fysikeren Albert Einstein har sagt at black holes are where God divided by zero. Så da kan vi ha det som huskeregel at innen matematikken så kan vi ikke dele på 0. Heltall er også brøkka. 1 kan du skrive som 1 delt på 1, 2, 2 delt på 1, og 3, 3 delt på 1. Tolkning av brøk er at det er forholdet mellom A og B. Så da bruker vi ofte å skrive A delt på B, eller alternativ måte også A, og så en sånn skråstrek B. Som regel så bruker vi den første A delt på B, den er mest vanlig. En alternativ måte er også å skrive 2, og så kolon 3, og med det mener vi 2 delt på 3. Konklusjon. En brøk består av teller og nevner A delt på B. En brøk angir andelen av noe, og man kan aldri dele på 0. Det betyr at B-en er forskjellig fra 0 i det øverste uttrykket. A og B kan utvides til reelle tall, ikke bare heltall. Det vil si desimaltall.